Hei folkens, sjekk hva jeg har kjøpt meg. Ok da, det ser jeg sikkert ikke så veldig godt av. Men det er et batterigrep til kameraet, som jeg har ønsket meg det jævlig lenge nå egentlig. Men, så det anbefales til sinnssykt mye. Så det som er bra med dette her er at du får 2 batterier i kameraet, og så får du mye bedre grep. Og så er det jo noen få knapper på det hvis det ser der. Du kan liksom stille på ISO-en og sånn der, egentlig. Anbefales for folk som tar mye bilder, egentlig. Wow. Faen litt, egentlig. Jeg skal på jobb senere da. Så det blir ikke noe mye blogging, egentlig. Men, ja. Sånn blir det. Så det får kose deg med det. Jeg vet ikke når han kommer hjem med. Nei, det er sant. Håper han er hjemme til noen tennisipkjøy, jeg vet ikke, det er seilerske da. Så blir det mye gøy. Vi snakkes, folkens. Jeg stikker på jobb nå. Så ha det.